Chante. Lite rolig og redd. Jeg ikke vant med sånne ro. Men jeg klar å kledde, selv om jeg føler meg litt tom. Det så fint og flott her. Jeg hører nesten ikke helt her. Skulle kanskje ikke ha vært her, men bare lett deg være fred. Men jeg kommer når du ber. Du får ta meg som meg. Det får skje meg, det som skjer meg. Du får gråte eller le. Det er kanskje best jeg går. Sant. Takk skal du ha. Det er et eller annet med når du gjør låter, så skaper du et eller annet i meg. Du henter frem sjela di. Hvert eneste ord betyr noe. Og da blir det personlig og troverdig. Takk skal du ha. Dette var kjempefint. Veldig, veldig kult at du tør å gjøre en låt som dette. Den var melodisk og nydelig. Jeg likte det veldig godt. Og jeg tror det er min favorittopptreden av deg foreløpig. Det som er så utrolig bra med deg, det er hvordan du klarer å engasjere et publikum. Når du er oppe og rocker, så har du salen i ekstase. Men når du tar det ned og blir rolig og sår, så er det bare fullstendig kontroll i salen. Jeg gleder meg til å komme og se på en helt Chant-konsert, jeg.